De har merka det fra dagen jeg ble født, sikkert. Skreik litt ekstra, eller ville ikke sove, eller på staheten min, da. Er det mamma og pappa i hvert fall sier at jeg følte på, da. Så den første dagen på skolen, da, så havnet jeg hos rektor. Og det her fortsetter jo bare, den her trossingen mot liksom, ja, autoriteter, eller trossingen mot at noen skulle bestemme over deg, eller trossingen om i det hele tatt, at noen skulle ha noe mer å si enn deg om hva som er bra for deg. Jeg rømmer fra skolen midt på dagen for å bare dra til pappa sin jobb. Jeg legger meg bak i bilen hans etter han liksom har sluppet meg på skolen. Og ja, generelt er det bare en sånn test, da. Altså, å teste hvor langt man kan strekke det her, da. Ikke sant? For det er veldig mye av, veldig mange av de tingene her som bare går over til å bli en sånn konkret. Det blir liksom, alt blir konkurranse. I hvert fall så er det jeg har kjent det mest på. At du må vinne. Folk har veldig mange tanker om deg før du kommer inn i rommet en gang. Og den urettferdigheten tror jeg er veldig sentral, da. Til noe av det jeg ble sur for. Urettferdighet er det jeg ble mest sur for, og det jeg fortsatt blir mest sur for. Jeg kjenner ikke like mye til det i dag, på urettferdighet. Men fy fader, det var noen ganger da jeg var mindre. Jeg bare tenkte, fy faen, hva er det her for noe? Hvorfor skal jeg gå inn her? Nå har jeg ikke gjort noen ting. Nå har jeg bare sittet helt stille. Men fortsatt så er det liksom noen som må si noe om meg. Eller mene noe om meg. Så det er liksom en sånn ond sirkel, da, egentlig. Man må komme seg ut av. Ved at jeg gikk 2 år på en skole som var en internatskole. Som var liksom spesielt for folk som slet med ADHD eller andre type atferdsproblemer. Alt fra folk som gikk og sa sånn pam, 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 Tourettes, til folk som slet med helt andre ting. Ikke sant? Men det gjorde at jeg følte meg bare, hva er det jeg gjør her? Hva er det, ser ikke jeg meg selv? Ikke sant? Er jeg klin gæren, egentlig? Og da fikk det et veldig ønske hos meg, da, til å bevise at jeg i hvert fall ikke var det. Jeg startet på ungdomsskolen, da. Det hadde gått 6. og 7. klasse på denne skolen. Så bare bestemte jeg meg. Nå skal jeg være helt normal. Nå skal jeg ikke bli sur. Nå skal jeg ikke gjøre sånne type ting. Og da hadde jeg så regime på meg selv. Jeg ble ikke eksplosivt sint, da. Jeg skulle holde meg, og jeg skulle klare å ikke falle tilbake i den. For at, på en måte, har du slippa én gang, så vet jo alle hvem du er fra barneskolen. Da husker de bare, oi. Ja, nå er han tilbake, og nå klikker det. Så jeg ville ikke falle tilbake i den samme rollen, da. Jeg hadde lyst på en ny rolle, eller hva man skal si, skuespillet. Det er en ting som forandra meg helt, da. Fordi at det er så mye av det som ikke handler om deg, men som handler bare om hva alle andre sier. Og det er greit at man ikke skal bry seg om hva andre sier, men det er noe med at du blir jo så ekstremt påvirket av bare hva folk sier om deg i dag, ikke sant? Og se for deg, det er jo hver eneste dag skal handle om det du syns er kjipest med deg selv, da. Nå hvis jeg prøver å fortelle noen at jeg har ADHD i dag, så er det sånn ADHD. Du er helt sikker på at du sa riktig, liksom? For at de merker jo ikke, nå merker du ikke på ting som andre ser. Nå merker jeg det selv, og jeg prøver å gjøre noe med det. Startet på en måte med å innse bare at, ok, greit. Jeg, da, har noen problemer, på samme måte som alle andre. Folk sliter med alt slags mulig sinnssyke greier. Men jeg har i hvert fall noen ting. Og det har liksom vært en reise gjennom alt fra det eksplosive, liksom, raseriet, til det herre, jeg skal være normal, ikke sant, eller liksom den greia der, til at man kommer til et sted der man på en måte har gått gjennom de fasene og har en mulighet til å introdusere seg selv på nytt, da. Og det var veldig viktig for dit jeg er kommet nå, i hvert fall.